Torsdag, alle sammen. I dag det en helt spesiell person som har bursdag. Hun heter for Myra, eller hun heter for Marianne, og jeg kaller hun Myra. Det fordi at hun har bloggen Min gotiske, nei ikke Min gotiske, men Myras gotiske verden. Og hun skulle egentlig ha blitt 30 år i dag, eller ser sånn ut, men hun faktisk 50 år. Jeg hadde tenkt å synge en bursdagssang til Demira, verdens beste venn. Og jeg vil at du skal låte at denne sangen er ikke innøvd. Og jeg har på bursdagen din så skal jeg gjøre noe så utradisjonelt som å synge en sang som er fint på akkurat her og nå. Så det kan bli litt dårlig sang, men ja, det er fra det godt ment hvertfall. Og jeg skal synge med en tannbørste. Hurra for deg som fyller ditt år, i dag har Myra bursdag. Du ser ut som du 30, men du faktisk 50. Det skulle ikke noen ha trodd, for du ser så mye yngre ut enn du gjør. Du verdens beste venn, og jeg vil deg ønske kjempefin bursdag. Ja, så... Myra, gratulerer kjempe mye med bursdagen din. Jeg håper at du får en kjempefin dag, og gratulerer med egen helhet. Jeg gleder meg kjempe mye til oss møtes, og jeg synes du verdens kuleste, beste, flotteste, morsomste, kuleste, deiligste, kuleste, smarteste, mest oppmuntrende, kuleste blogger, beste venn. Og store søster. Og jeg ønsker deg kjempe mye. Jeg gratulerer med 50-årsdagen. Og jeg beklager for at den sangen som jeg nå sønt ble litt dårlig. Det går mye bare med planlegging. Men jeg ønsker deg kjempe mye. Gratulerer med dagen. Og jeg synes at alle sammen skulle ha besøkt bloggen til Myra. Den utrolig vakker, og det utrolig mye bra inn på den bloggen. Så Myra, gratulerer med dagen, og jeg gleder meg til å snakkes.